Hei og god dag. Jeg skal ta denne her på norsk. So, if you don't understand Norwegian, look away now at this video. Denne her er på norsk. Det er et produkt som jeg har testet. Det er på markedet nå. Det heter en sound therapy pillow. Det er en høytaler som hjelper med lyd hvis du sliter med tinnitus. Denne her modellen er SB100. Den har, ja, jeg kan vise deg pakken. Pakken ser sånn ut. Og ja, den er tilegnet for, du kan bruke det for alle de apparatene her. Telefoner, sånn tablets, ja, iPad eller hva det er for noe. CD og, hva var det var for noe? TV og MP3. Spiller. Og så her er de. Disse her babyene her, må du si, det er de, som er inne i pakken. Og du kan koble de med disse her. Jeg kan vise etterpå hva den er, for det har jeg også her. Og det er bare egentlig en YouTube-video som jeg har lyst til å lage, fordi jeg fant ikke noe på nettet om dette her spesifikt. Kanskje det er noe litt sånn hush-hush, eller tabu, eller hva det er for noe. Men det er litt lite som er ute der på markedet for de som sliter med tinnitus, føler jeg i hvert fall. Jeg er ganske ny i gamet, eller så har slitt med tinnitus i et par år nå. Ble diagnosert i fjor, og har vært liksom i hele løpet der da. Så jeg går til en hørselsspesialist, og har hatt hørselstester og sånn, så dere må absolutt begynne der, og så gå til legen deres, hvis det er der, hvis dere begynner å kjenne lyder eller tegn på at det, ja, ting er ikke helt som det var med hørselen deres. Jeg trodde det ikke var så gale som det var, så når jeg fikk den diagnosen, så var jeg litt sånn, oi, ja vel, har jeg havnet der nå? Eller, ikke sånn, men ja, at det, ja, det er jo ikke en helt alvorlig diagnose, men allikevel er det nok til å være plagsom i din hverdag. Du merker forskjellen. Så, ja, så jeg har fått prøvd, jeg er heldig som har prøvd litt produkter til nå. Her i dag så bruker jeg høreapparater på begge ørene. Jeg har nettopp begynt med det, så det er sånn barnesak. Av og til har jeg gode dager, av og til har jeg dårlige dager. Men så ble jeg anbefalt disse produktene også. Så denne her, den lydhøytaleren, den ligger liksom, jeg kan åpne og vise. Den ser sånn ut. Inne i bakken. Jeg tror ikke jeg ser. Akkurat dette her er i hvite farge, men jeg tror at det er mulig å få en annen farge også. Se litt bedre der. Det er to små høytalere, veldig lette å holde, med en plugge eller sånn, ja, vanlig plugg, så du har høytalere inn til, kan koble inn til forskjellige duppeditter. De vil jo, målet er jo at du skal ha disse her unna i puta. Så har jeg tatt med en pute her. Og målet er da at du setter inn den inni der, på en side, og en i den andre. Og så skal du liksom sove og harre, eller den skal være rundt øyre, og harre lydene. Så kommer ut, og du velger selv hva lyd du vil, sånn at effekten er jo da at du skal slutte å høre summelydningen, eller ja, det er så plagsomt fra øret ditt, eller det som de mener er neurologisk, inn at du går og tenker og hører på det hele tiden og ikke får sove, og så at du heller fokuserer på ting i den høytaleren. Så ja, så det var den jeg prøvde. For meg synes jeg han er jo ganske lett, så du kan ta den med deg overalt på ferie og gjøre litt forskjellig.
Men for meg så gjorde det ikke så mye. Jeg synes ikke det var tilpasset meg og mine behov. Fordi jeg følte liksom at jeg hadde masse tilkoblinger på natta, og så ble jeg litt sånn usikker, og ja, jeg fikk liksom ikke slappet av. Så for meg så føler jeg ikke denne sleep therapy, prøve soveterapien, som de sier, er verdens nummer én høytaler i sovehjelpemiddel. Ja, jeg følte ikke det var helt for meg. Men kanskje det hjelper noen andre der som sliter. Så jeg har veldig lyst til å høre hvis noen har spørsmål eller tilbakemelding, bare skriv under, klikk lik på videoen min. Jeg har bare lagt denne videoen som sagt for å hjelpe andre, så kanskje kjenner noen som sliter, eller så vet om noen som har tinnitus. For det er ganske ofte det skjer med folk, uansett hva alder. Så kanskje dette her har vært noe som noen synes har vært hjelpsom. Så det var det. Ha det, og hei. En siste ting var jeg skulle si. Jeg blir ikke sponset av Sound Oasis. Det er de som har lagt denne her. Så jeg får ingen penger eller noe sånt. Det er bare for informasjon. Og aller helst vil jeg at hvis du har problemer med å høre, eller at det er noe sånt, gå til din fastlege, få time, få det undersøkt, få det diagnostisert, få det i gang, ikke sant? Alle er forskjellige, men det er viktig at du får råd fra skikkelige fagfolk. Greit, ha det, takk for meg, hei!